Buongiorno. Hei, velkommen hit direkte fra Pink Lady-kjøkkenet. Jeg heter Stefano Binda og kjøkkensjef ved restauranten Dacatra i Castello Brianza Lecco. I dag skal jeg vise dere hvordan man lager karamelliserte, ovnsbakte epler fylt med kremet, hvit sjokolade og kanel, anrettet på gløggsgelé med tørkede blader. Jeg har valgt Pink Lady-eple fordi det akkurat saftig nok, samtidig som det bevarer en perfekt konsistens ved steking. For å lage denne oppskriften trenger du følgende ingredienser. Til gløggsgeléen, et Pink Lady-eple skåret i terninger, 400 gram rødvin, saften av en appelsin og en appelsinskallstrimmel, saften av en sitron og en sitronskallstrimmel, en kanelstang, en nellikspiker, 3 einebær, et laurbærblad, 50 gram sukker, 10 gram gelatin. Ha alle ingrediensene i en kjele og la det koke sakte inn i ca. 1-1,5 time, til du har 200 gram væske. Pass på at blandingen ikke fosskoker, men kun så vidt småkoker. Bløt gelatin i kaldt vann. Sil væsken og tilsett gelatin. Hell den i små skåler eller små, dype tallerkener. Sett i kjøleskapet. Til den hvite sjokolade- og kanelkremen trenger du 250 gram pasteurisert fløte, 250 gram melk, 80 gram eggeplommer, 30 gram sukker, malt kanel, 10 gram gelatin, 300 gram hvit sjokolade. Visp sammen eggeplommene, sukkeret og kanelen i en bolle. Kok opp fløten og melken. Hell det deretter i eggeblandingen mens du rører godt. Varm opp over vannbad til kremen tykner. La den tykne litt mens du rører kontinuerlig. Eggene må ikke koke. Tilsett sjokoladen i små biter og gelatinen som på forhånd har vært bløtlagt i kaldt vann. Bland med en stavmikser eller mixmaster til du får en jevn blanding. Hell over i en bolle. Når blandingen avkjølt, visper du den til du får en glatt konsistens og har den i en sprøytepose med riflet tut. Til de sprø tørkede bladene trenger du 75 gram glukose, 7 gram vann, 75 gram rørsukker, 50 gram mykt smør, 10 gram malt kaffe, 40 gram Ovaltine, 20 gram byggpulver, 60 gram miksede hvite sesamfrø, malt kanel. Smelt glukose, sukker og vann i en liten kjele, og bland. Ha i kaffepulveret. Bland inn ovaltinepulveret. Tilsett byggen. Og bland. Ha i kanelen. Rør inn det myknede smøret. Tilsett sesamfrøpulveret og bland sammen. Sett til avkjøling i kjøleskapet. Lag små kuler av blandingen når den avkjølt. Legg dem på en silikonmatte og stek dem i ovnen ved 180 grader i 7 minutter. Når de kommer ut av ovnen og før de blir kalde, lager du små blader av dem. Og legger dem opp på baksiden av en skje. Strø kanel over og oppbevar dem i en tett boks. Til anretningen trenger du 4 Pink Lady-epler, 100 gram rødsukker, en kanelstang til pynt. Skrell og skjær eplene i skiver med en epleskreller.
Rull skivene i rørsukker. Plasser skivene i en panne og stek dem i ovnen ved 200 grader i ca. 15 minutter. La avkjøles noe. Sett det lunkne eplet på geléen. Fyll eplet i midten med kremen i sprøyteposen. Pynt med de tørkede bladene og kanelstangen. Gløgg geléen, de sprø tørkede bladene og den hvite sjokoladekremen med kanel kan lages dagen i forveien. Buon appetito a tutti. Velbekomme! Du vil finne alle de eksklusive oppskriftene våre på pinkladyeurope.com.